Gule hus, det samlet også Herman Wildenvey på sine opplesningsturnéer. Og mange av diktene de ble også allemannseie, folk kunne dem utenat. Og et veldig kjent dikt, det har jeg lyst til å lese, det heter Anekdote. Det kan dere sikkert alle sammen. En snekker, og nok en snekker, satt på stillaset og spaset. Da er det en planke knekker, og vipper dem vekk fra stillaset. Og A hugger seg fast med sin hammer, men B la beslag på hans legge, og en vill og evinnelig jammer steg opp mot det blå fra dem begge. Og vine ble verre og verre, og folk fulgte med dem i jammeren. Slipp, hylte hammerens herre, slipp, eller slår jeg med hammeren? De hang der, Gud bedre, og spaset for mengdens beundrende blikke. Men så ble det stilt på stillaset, og plutselig hang de der ikke. Men om det var ham som hang fast, som skal legges til last, eller ham som sa slipp, som slapp, det blir gitt som ham. Og dette vil ergre de store, men enkelte små vil bemore.